Krisestøtte er bare første steg. Det neste må bli varige endringer i strømsystemet vårt, krever SV. Og kanskje er ikke det viktigste spørsmålet hvor uavhengig av politikken en ny sentralbanksjef er. Men hva en moderne sentralbank faktisk trenger. Og hva det er, det skal vi få noen kvalifiserte synspunkt på mot slutten av dette politiske kvarteret. Vi starter med strømmen, for SV har brukt helgas landsstyremøte til å formulere krav de vil fremme overfor regjeringen om endringer i måten strømsystemet vårt er organisert på. Vi skal la regjeringen sin respons vente litt ved, og så tar vi heller en systemdiskusjon mellom to med litt ulikt samfunnssyn, SV og Høyre. Skal vi ha en strømmarknad som i dag, eller trengs det mer stat, er jo da spørsmålet. Lars Haltbrekken, energipolitisk talsperson i SV. Dere sier at staten skal være leverandør av strømmen. Hva betyr det? Vi trenger mer folkevalgt kontroll over kraftpolitikken enn det vi har i dag, og det siste halvåret så har vi sett at markedskreftene har herja med det norske folk. Vi har skyhøye strømregninger. Det vi nå foreslår er å opprette et statlig organ som kjøper inn en stor mengde strøm fra kraftprodusentene, som man så selv videre for en rimelig penge til familier og næringsliv, som da kan inngå en langsiktig avtale med dette statlige organet om å få levert strøm til en rimelig penge for å dekke sitt basisforbruk for de neste 10, 20, 30 år. Ok, og bare for å forstå ideen sånn helt konkret da, før vi går videre, så da er det ikke lenger nok Fjordkraft eller Norges Energi eller sånne strømleverandører som vi forbrukere handler av i dag? Nei, disse strømsalgsselskapene er et fordyrende mellomledd, og vi ser at flere av dem også håver inn ganske store pengesummer. Det vi i stedet ønsker er å da la staten ta en mer aktiv rolle og sikre folk imot de skyhøye strømprisene som vi nå ser. Og da får den enkelte forbruker en fast pris, sier du, på en del av forbruket vårt da, eller? Ja, du kan da inngå en avtale for de neste 5 årene, 10 årene, 20 årene, 30 årene, alt ettersom hva du velger, hvor du får dekket ditt basisforbruk til en rimelig penge, og så kan man da tenke seg også en form for toprissystem, hvor forbruk over basisforbruket blir noe dyrere. Og dette også kjøpt av staten? Også kjøpt av staten, eller du kan velge å gå ut i spotmarkedet og kjøpe det, og dette vil da være med på å stimulere til energieffektivisering, for eksempel. Hvem setter prisen? Stortinget? Nei, det som vil jo da være det statlige selskapet som forhandler fram kjøp av strøm med kraftprodusentene. Dette er jo på mange måter likt det systemet som kraftkrevende industri har i dag. Elkem går til Statkraft, forhandler fram en avtale for de neste 25-30 årene om kjøp av en stor mengde kraft til en avtalt pris. Nikolai Astrup, Høyres energipolitiske talsmann, god morgen. God morgen. Hva blir verre for oss forbrukere om SVs ideer vinner gjennom? Altså, jeg kan forstå at tanker om makspris eller faste lave priser på lange kontrakter gjennom et statlig selskap kan virke veldig forlokkende, men jeg tror dette er en løsning som vil skape flere problemer enn det løser. Og det er jo mange som foreslår den type varianter av dette nå, og det vi vet er at hvis vi setter en fast lav pris, så vil den antagelig ikke bli så veldig lav over tid, men den vil også virke inn på hele prisdannelsen i kraftmarkedet, og det er jo selvfølgelig også poenget. Og da vil du ende opp i en situasjon der det for eksempel, hvis vannet er like mye verdt hele året, så har ikke vannprodusenten noen insentiv til å spare på strømmen på høsten for at vi skal ha nok vann gjennom vinteren. Så et verstefallscenario er en slik politikk, litt avhengig av hvordan du innretter det selvfølgelig, er jo at vi risikerer rasjonering av strøm. Og det er det jo ingen som ønsker seg.
Men Astrup beviser ikke denne vinteren egentlig at marknaden fungerer i gode tider, men så må staten rydde opp når vilkårene ikke er ideelle. Men la meg bare fortsette, for dette vil jo gjøre at det ikke er lønnsomt å bygge ut ny kraftproduksjon heller, hvis den da er dyrere enn den faste lave prisen, og det vil heller ikke være noe insentiv til energieffektivisering, som jeg vet at SV er opptatt av. Men så er det jo sånn at den løsningen som SV skisserer, den finnes i markedet allerede, uten å ødelegge prismekanismen. Og hvis vi ser på kraftprisen de siste 10 årene, så er gjennomsnittlig spotpriskontrakt 34 øre per kilowattime. Og da inkluderer vi ekstremåret 2021. Hvis vi da ser på hva kunne fått på fastpriskontrakt i markedet i dag, så er det 34,5 øre. Så når Haltbrekken sier at her er noen som hover inn på fastpriskontrakter, så er det altså det ikke riktig. Du får et halvt øres påslag, og da får du sikret en lav fastpris. Markedet gjør jobben, sier Astrup, og Haltbrekken i fjor fikk folk rekordbillig strøm. Er det utenkelig at det der med konkurransemarknad faktisk medverker til det? Ja, det er helt riktig at i 2020 så hadde vi svært billig strøm i Norge. Og lave priser over tid også, viser Astrup til. Han har rett i det. Jo, men samtidig så går vi inn i en situasjon med mer ustabil kraftproduksjon i forbindelse med at vi skal gå fra kull- og gasskraft og oljekraft og over til fornybar energi. Og så er det også i og for seg riktig at du kan inngå fastprisavtaler i dag, men vi ser jo at en god del av disse strømsalgsselskapene, de endrer jo disse fastprisavtalene når de finner det for godt, og de har fått ganske sterk kritikk også fra forbrukertilsynet om dette i høst. Og så er Astrup inn på dette med at det kan bli rasjonering og at kraftprodusentene ikke får insentiver til å regulere produksjonen gjennom året. Jo, de vil jo ha det, fordi at de vil jo hele tiden være forpliktet til å levere denne mengde kraft til norske forbrukere som har inngått disse avtalene, akkurat som de i dag er forpliktet til å levere en gitt mengde kraft til kraftkrevende industri. Altså, vi har jo over 1600 kraftverk i vannkraftverk i Norge, og det varianter av denne ideen vil innebære er jo at staten i stedet for prisdansen må gå inn og regulere hvor mye vann de skal produsere, når de skal produsere, for å unngå at man havner i en situasjon der det blir rasjonering. I dag så vet vi jo at det er vesentlig dyrere kraft om vinteren enn om sommeren. Og det gjør at kraftprodusentene har et insentiv til å spare strøm gjennom høsten, og spare på det vannet slik at de har vann gjennom vinteren. Men en fast lav pris hele året vil antagelig også bli en fast høy pris gjennom året. Og at du betaler mye mer om sommeren enn det du ellers ville gjort for kraften, og at du over tid kommer dårligere ut som forbruker. Og jeg må bare minne om at vi har hatt en variant av dette systemet før 1990. Og resultatet av det var at både industrien og forbrukerne betalte mer for strømmen mellom 1980 og 1990 enn det vi har gjort fra 1990 til 2020. Og forbrukerne kommer altså ikke godt ut i et sånt system. Snarere tvert imot, selv om jeg tror hensikten er god, så skaper altså dette mye større problemer enn det løser. Sprekken, vi har også hørt i radiosendingene i dag om nettselskap som har monopol, og noen av dem da, som skulle ha forbrukerne penger. Er du sikker på at en statlig liksom, monopoltilbyder er genialt for forbrukeren? Ja, fordi at det vil være med på å sikre folk forutsigbarhet for strømregninger. Det har de ikke nå. Det har denne vinteren vist at markedskreftene, vi kan ikke overlate dette til markedskreftene. Og så var også Astrup inn på at dette vil skade energieffektiviseringen. Nei, tvert imot. Vi kan si at de første 2000 kilowattimene får du for denne prisen. De neste 3000 er for en litt dyrere pris, og så en sånn trinnvis stige oppover i den fastprisavtalen du kort inngår. Da vil du ha insentiver for å redusere forbruket. Dette er jo SVs svar på alt. SVs ryggmargsrefleks er mer stat, og staten skal løse det meste, men det er altså ingenting som tilsier at dette gir forbrukerne et bedre tilbud, at det blir en effektiv løsning. Tvert imot så er det en idé som er hentet fra historiens skraphaug. Takk til Nikolai Astrup, takk til Lars Haltbrekken.